Skal vi starte der vi slapp i går, med oppgaveteknikk. Tenkte bare skulle si litt grann om det. Da får jeg ikke noen oppgave helt ennå, men det kan være litt greit å se hva slags type oppgaver som dere får til eksamen. Som jeg sa i går, så kan det bli gitt praktisk oppgave, men noen ganger så har det også vært gitt teoretisk oppgave. Egentlig de fleste gangene er det gitt det, men noen ganger ikke gitt det, men må være forberedt på at det kan komme. Og i sånn teoretisk oppgave så vil jo poenget være å forklare innholdet av forskjellige typer rettsregler, eller et eller annet rettsreglene rundt et eller annet område, eller et eller annet på den måten. Det kan også være sånn at man skal gi en vurdering av rettsreglene, om det synes det er gode rettsregler. Det viktigste der er jo, hadde vi jo litt, eller en god del av det i går, at man bruker liksom juridisk metode med å ta utgangspunkt i reglene, når man skal både forklare reglene, selvfølgelig, men også når man skal vurdere dem. Et eksempel på en teoretisk oppgave som er gitt, som blir gitt i 2012. Og det er spørsmålet om norske idrettslag kan organiseres som aksjeselskap. Det er jo for så vidt en ganske sånn grei spørsmål. Det er jo egentlig et ja og nei spørsmål. Ja. Ja, hvis det er praktisk, det skal jeg ta, det kommer veldig fort. Men dette er også teoretisk da. Da får du ikke en case, men bare et enten da sånn som her, at det er et sånt greit spørsmål. Og det andre er B der, er jo der du må skrive litt mer. Det første der er jo hva jeg svarer på det egentlig. Kan et idrettslag organiseres som et aksjeselskap? Vet du det? Nei. Nei? Det kan jeg ikke. Ja, ikke direkte er jo egentlig litt sånn godt sagt på en måte. Det skal vi se på litt etterpå. At man kan jo ha et samarbeid med et aksjeselskap. Men aksjeselskapet kan ikke være et idrettslag. Altså, et idrettslag kan ikke delta i idrettskonkurranser i Norge. Sånn som det er i andre land. England for eksempel, så har jo den øverste divisjonen der stort sett bestått av aksjeselskaper siden den ble startet på 1800-tallet. Så det er veldig forskjellig i forskjellige land da. Men da må man kan ikke bare svare ja og nei, det er liksom det som er poenget da. Da må man sjekke reglene. Og i dette tilfellet her så må vi gå inn i NIFs lov. Og hvis du ser på paragraf 10.1, slå på side 25 i det heftet, se på 10.1 annet ledd, så står det noe om hva kriterier som et idrettslag må oppfylle for å bli medlem i NIF. Og så ser du her i annet ledd, da er det jo med to parentes, det kaller vi ledd da, det som står nedover der. Så det er første ledd, andre ledd og tredje ledd i den. Og så sier vi gjerne når det er bokstaver nedover der, så sier vi gjerne sånn, det er veldig originalt da, men da sier vi gjerne at det er bokstav A, B, C. Eller bare skrive A, B, C, D. Men her er det B, som er poenget. Der står det at et idrettslag må være selveiende og frittstående med utelukkende personlige medlemmer. Men det poenget der er egentlig det at de skal være selveiende. Vi skal se på dette litt senere, men det innebærer at det må være en forening. Det kan ikke være et aksjeselskap, for aksjeselskaper har eiere. Foreninger eier på sett og vis seg selv. De har medlemmer, men de er ikke eiere av foreningen da. Svaret på det spørsmålet kan
da være nei, så sier vi gjerne jamfør når vi viser til en, en bestemmelse. Det forkortes JF. Jamfør, altså paragraf 10.1, annet ledd, bokstav B. Det er svaret, det er det helt riktige svaret på det spørsmålet der. Det neste spørsmålet er en sånn litt, der skal man si kanskje litt grann mer. Det er, hva er forskjellene mellom et aksjeselskap og en forening? Og da har vi litt svart på det i første omgang der, at aksjeselskap er selveiende. Nei, at en forening er selveiende, og et aksjeselskap har eiere. Og da kan man gjerne vise til aksjeloven, altså her, for å vise at man vet hva et aksjeselskap er. Det er aksjeloven, jeg trenger ikke å slå opp det igjen, men det er aksjeloven paragraf 1.1 og annet ledd, som sier noe om hva et aksjeselskap er for noe. En slags definisjon på aksjeselskap. Og så kan man godt si, som liksom er litt av poenget når det gjelder at idrettslag ikke skal kunne organiseres som aksjeselskap, og det er at et kapitalinnskudd i et aksjeselskap gir makt i aksjeselskapet og rett til å er rett både til penger, men også til å styre i aksjeselskapet. Men så det er helt motsatt utgangspunkt på en måte i en forening, hvor det er medlemmene som skal styre, og penger egentlig ikke skal ha noe betydning inn der. Da. Ja. Når man bruker, når man skal på eksamen, må referere eller sånn, eller bare skrive? Altså, du tenker på nå for eksempel i den oppgaven her, ja. Hvis du skulle vise til aksjeloven. Så kan du si hva det står i aksjeloven, gjerne litt med din egen ord, hva som er poenget der, og så igjen da skrive se aksjeloven, eller jamfør aksjeloven, paragraf 1.1, annet ledd da. Det en del gjør som jeg ikke synes er så bra, det er at man refererer hele bestemmelsen, og egentlig det litt du spurte om da. Det synes jeg er så bra hvis man refererer hele bestemmelsen, og så gjerne refererer en god del bestemmelser nedover, og så kan det jo hende at det noe av det er for så vidt riktig, men da har man liksom gamblet litt grann da. Det ser jeg en del ganger at, så det er ikke så bra, da man prøver å være liksom rett på det som er poenget da. Så jeg synes at det er best at man prøver å si det som står i bestemmelsen litt med egen ord. Det var litt det vi var inne på i sted også, at rettsregelen på en måte, det er ikke nødvendigvis det som står direkte i bestemmelsen, man må på en måte tolke den litt. Det er jo noe en ting. Den andre tingen er at når man sier det med egen ord, så får man mer knyttet det til det som er spørsmålet, da. I stedet for å bare si at den bestemmelsen er sånn. Si det med egen ord hva den bestemmelsen sier, og si hva slags betydning det har for det spørsmålet som du har, da. Så det knytter deg veldig til spørsmålet. Men noe særlig mer enn det jeg sa nå, det trenger man heller ikke å svare på den B der. Det kunne godt vært i den oppgaven her et C-spørsmål også, hvordan man skulle vurdere om idrettslag i Norge burde kunne organiseres som aksjeselskap. Og det ville vært en vanskeligere oppgave da. Måtte det liksom, der kunne du også fått litt hjelp av lovheftet her, for der står det litt, særlig kapittel 13, som gjelder avtaler og samarbeid mellom idretten og næringslivet. Der står det jo en del ting om hva som er liksom på en måte særtrekk med idretten, og at man har på en måte da i så fall vurdert litt om vil de særtrekkene kunne bli litt borte hvis man kunne organisere som et aksjeselskap. Det er jo blant annet at idretten er bygget på mye sånn ideell aktivitet og litt sånn forskjellige sånne ting da. Og så er det jo det i seg selv, det som jeg sa nå, at det er ikke, det har jo sammenheng også, at
at man at idretten kanskje ikke bør være styrt av penger så mye. Mye av den jo styrt av penger sånn i utgangspunktet, men det jo det jo de litt sånne verdier som ligger til grunn da. Og som også kommer fram da i NIFs lov da. Praktiske oppgaver. Jeg skal vise et eksempel på en sånn praktisk oppgave etterpå. Da skal du jo bruke det på ja, det jeg har kalt et konkret rettstilfelle. Da. Men altså, det poenget jo at du får en case da, hvor det vil være juridiske spørsmål igjen. Og vanligvis så vil det være et spørsmål på slutten, sånn at dere ser hva som den juridiske problemstillingen der. Men noen ganger kan det være liksom at det står bare på slutten, drøft problemstillingene som i denne oppgaven her. Det vil være vanskelig da. Så vanligvis så står det ganske sånn konkrete spørsmål. Strukturen ved oppgaveløsning jo, ja, dere kjenner jo kanskje igjen at, at man må lese oppgaveteksten nøye. Men det sånn som er veldig viktig da, for at en del gjør feil på oppgaven, har jeg sett på eksamen og sånn, og jeg kan se at det kan skyldes at de ikke har lest den nøye nok, og ikke har sett hva slags problemer som egentlig ligger der da. Så skal du finne problemstillingen som oppgavene reiser, men som sagt, ofte så vil det stå i selve oppgaven, altså det vil være helt sånn konkrete spørsmål. Og så kommer det vanskelig å finne de relevante rettsreglene, enten at man tar utgangspunkt i lovheftet, som innegår så det kanskje strengt at det ikke et rettsregler, men allikevel, eller i lovboka. Og så må man drøfte, der det litt forskjell på oppgavene. Noen legger opp til at man skal drøfte en god del, og gjerne så kommer det i oppgaven forskjellige sånne påstander. Så at den ene mener det ene, den andre mener det andre. Altså en som har tatt for doping mener at det ikke den sin skyld, og det noen andre som har puttet et eller annet i drikkeflaska til vedkommende og sånne ting. Og så må dere vurdere da har dette betydning. Men og noen, altså noen oppgaver så legger man ikke så veldig mye opp til at det skal være en sånn drøftelse, men andre så legger man mer opp til det. Det vil dere, etter hvert som dere gjør litt oppgaver, så vil dere se litt det, tror jeg. Det som er viktig at man tydelig på hva man legger vekt på, hva som relevant i faktum. Og der det igjen det som jeg sa, at det noen som bare refererer en god del lovtekster og håper at noen av dem riktige på en måte. Og det gir ikke så veldig mye uttelling, selv om noen av dem for så vidt skulle være riktige. Da. Man må knytte det opp til det faktum som altså beskrivelsen av hva som har skjedd, som gitt i oppgaven. Da. Og drøfte for og imot, da, med mindre det ganske klart at det tilfellet faller innenfor og utenfor. Og det kan det være i en del tilfeller. Da. Det noen oppgaver som bare mest som å finne fram til en bestemmelse, og så det ikke så veldig mye mer enn det. Men så andre mye større. Så på eksamen så vil det bli gitt begge deler. Det som veldig viktig at man til slutten har en klar konklusjon. Altså hva som løsningen på saken. Og den skal være helt sånn klar og tydelig. At man svarer ja eller nei, hvis det et ja- og nei-spørsmål der. Og ikke viser noe tvil der. Tvilen kommer før man kommer til konklusjonen. Da tar vi en oppgave som har gitt eksamen ordinær eksamen i 2012. Det var en av flere oppgaver der, og så var det vel for så vidt litt flere spørsmål på den samme oppgaven også. Det er en som var skihopper, som vant NM i normalbakke i 2012, og etter NM avla en positiv dopingprøve på klenbuterol. Og det en astmamedisin som brukes på hester, og som står på dopinglisten, og som
Jeg vet ikke om jeg er kjent med det, men det er flere som har tatt for det, bruk av det stoffet da. Hun ble overrasket over at prøven var positiv. Hun hadde aldri hørt om stoffet, men hun kom på at hun hadde spist hestebiff ved treningsopphold i Kasakhstan. Og det ble gjort undersøkelser som avdekket at det var veldig sannsynlig at hestebiffen var årsaken til den positive dopingprøven. Merk den setningen der forresten. Der står det i oppgaven at det er veldig sannsynlig at hestebiffen var årsaken til positive dopingprøven. Og da trenger man ikke å diskutere så veldig det. At det legger man til grunn som et faktum. At det var veldig sannsynlig det. Selv om man kanskje tenker sånn med seg selv at det er ikke så veldig sannsynlig sånn i utgangspunktet. Så legg det til grunn etterpå. Trenger ikke å drøfte det når det står sånn på den måten. Og hun mente da at hun ikke var ansvarlig for å få til seg dette stoffet. Og hun mente da at hun ikke kunne anses å ha brutt NIFs dopingregler. Og så er spørsmålet her. Kan Lena Lano stilles til ansvar for å ha brutt NIFs dopingregler? Og da, i det spørsmålet der, så ligger det i hvert fall to ting. Da ligger det egentlig litt sånn flere ting. Det ene er at om hun har brutt de reglene for doping. Det andre er på en måte om hun har utvist tilstrekkelig skyld i forhold til de reglene. Der kan vi også slå opp i denne her, kapittel 11. Unnskyld, i kapittel 12 mener jeg, som er doping. Det som man kan begynne med i sånne oppgaver, og det er egentlig sånn som man bør begynne med i alle oppgaver som gjelder både straff og doping, det er, gjelder disse reglene for henne i det hele tatt? Selv om det kan være rimelig opplagt at de gjør det, så bør man si noe om det. Og i paragraf 12.1 så står det om virkeområdet til reglene, altså hvem som kan dømmes etter disse reglene hvis de er brutt. Og der står det i A at et hvert medlem av idrettslag tilsluttet NIF. Her står det egentlig ikke noe om en Lena er tilknyttet et idrettslag. Men det er ikke sånn veldig å spekulere i faktum at de fleste skihoppere som deltar i NM er organisert i et idrettslag. Og at man så sier at det forutsetter at man er medlem i et idrettslag. Men for løsning av oppgaven så er ikke det så veldig farlig egentlig. For at i det så står det at også enhver som deltar på stevner eller andre idrettsarrangementer som arrangerer seg til organisasjonsledd innen NIF, de er også omfattet av reglene. Så man kan vise til begge de bestemmelsene først, og så si at den er jo uansett omfattet av reglene. Og det neste spørsmålet da er jo om man har brutt noen av reglene. Og så vi går da videre til 12.2, så står det definisjonen av doping og regelbrudd. Og her er hun jo tatt i en dopingprøve, og det er 12.2, første ledd, bokstav A. Det er tilstedeværelse av et forbudt stoff i utøverens dopingprøve. Det er ansett som et regelbrudd. Så hun har gjort et regelbrudd der. Men det er jo ikke bare det som var spørsmålet. Hun har gjort et regelbrudd, men om hun kunne stilles til ansvar for det. Og da kommer det neste, og det er om hun har utvist det vi kaller tilstrekkelig skyld. Altså at hun er tilstrekkelig og, hva vi skal si, bebreide dette lovbruddet. Og der står det i 12.4 noe om hva slags skyldkrav som må være oppfylt. Og det skyldkravet i dopingsaker, det er annerledes enn skyldkravet for andre sånne straffesaker. Hvis vi ser i første ledd der, så er det
så står det at utøver plikter og sørger for at intet forbudt stoff tilføres utøverens kropp. Utøver er uten hensyn til skyld ansvarlig for et hvert forbudt stoff eller spor av slik stoff som blir funnet i utøverens dopingprøve. Så som man tatt med en positiv dopingprøve, så har man nok skyld uansett om man egentlig ikke har utvist noe skyld. Da. Det har vært litt sånn kritisert og sånt at det veldig, veldig strengt, men sånn er det. Så svaret der at uansett om man tenker at hun ikke har utvist noe skyld her, så er hun ansvarlig for å ha fått dette stoffet i seg. Så det svaret på den første der. Altså den typen oppgaver der var både å gå gjennom om reglene gjelder for denne utøveren i det hele tatt. Det andre er om hun har brutt en av bestemmelsene. Det tredje, når spørsmålet er stilt på den måten der, er om hun har utvist tilstrekkelig skyld. Da. Sånn litt sånn kinkig. Neste spørsmål der, det var et spørsmål om du skal vurdere hvilken straff Lene Lano bør ilegges. Da må du også finne fram til bestemmelsene som skal anvendes. Da. Og det for så vidt flere. Da kan man vise til paragraf 12.7 som sier noe om automatisk tap av premier, mesterskap og resultater. Vi kan gå til 12.8. Og der står det i fjerde ledd for at forbrudd på paragraf 12.2 første ledd A til C, og hun har jo brutt A, skal det idømmes 2 års utelukkelse. Så det det som utgangspunktet. Men så står det i femte ledd at hvis hun kan føre bevis for hvordan dette stoffet er blitt tilført kroppen, og ikke var motivert utifra ønsket om å øke prestasjonsdyktigheten og sånne ting. Og det er jo det som det ligger litt i den oppgaven her, at det tilfellet her. Skal vedkommende gis minimum en advarsel og maksimalt 2 års utelukkelse. Graden av skyld og forholdets art skal være avgjørende for eventuell reduksjon av utelukkelsestiden. Og i 12.9 så står det også noe om dette her med at dersom man beviser at regelbrudd er forårsaket uten skyld, skal utelukkelsen falle bort. Og så står det at hvis det skyldes ubetydelig utvist skyld i annet leddet, kan ilagt utelukkelse reduseres til minimum halvparten av laveste angitt utelukkelsestid. Så det ja. Altså den saken der har jo vært mye fram og tilbake med hva som egentlig har skjedd der da. Og det har jo vært forskjellige sånne analyser av prøvene hans og sånne ting, men det har jo vært egentlig det som har vært spørsmålet der da. Og altså prinsippet her er jo det at altså der har det jo vel også vært spørsmål egentlig, og er det funnet noe ulovlig i, eller altså det er egentlig litt annerledes der vel, så vidt jeg husker. Er ikke egentlig spørsmålet der om det i det hele tatt er funnet noe ulovlig stoff i vedkommende sin dopingprøve. Mens det har jo vært en del andre saker som har gått på det der, om man har fått det i seg via, blant annet så har det vært via sånne sportstrikker for eksempel, hvor man ikke har visst at det inneholdt et eller annet forbudt stoff, hvor det innholdsfortegnelsen, eller hva det heter for noe, har stått egentlig et helt sånn rart navn på det stoffet, som det er vanskelig å vite hva det er for noe. Og det har vært folk som har spist, påstått at spist kylling eller et eller annet annet sånt, og fått i seg et eller annet sånt hormon som man ikke skulle fått i seg og sånne ting. Det har vært mange sånne saker, men akkurat den saken tror jeg egentlig gjelder om det hele tatt var noe forbudt stoff i dopingprøven. Da. Man skjønner det sånn cirka hvordan dere skal løse sånne oppgaver. Det er ikke noe mer enn sånn cirka forløpig da. Så får vi ta litt sånne oppgaver etter hvert. Men også det at hadde jeg tenkt å si at
Dere ser jo at, at svaret på en del av disse spørsmålene her finnes i, i bestemmelsen her. Å lete fram i denne og sånt. På eksamen, eller i denne her. På eksamen så, så vil det bli gitt ganske mange oppgaver som dere vil se. Så dere vil få ikke sånn kjempegod tid til å drive og lete rundt her i denne her. Så det er egentlig ganske viktig at man gjør seg godt kjent med hva som står i denne her og i de lovene som vi skal, skal ha om. Det er ikke så utrolig mange, mange lover. Så man bør gjøre seg godt kjent med det, både med å bla i selve lovteksten og i dette her, men også, som jeg sa i går, bare bruke det aktivt når man leser, og nå på forelesningen og følge med hele tiden. For det er ikke bare å... Og så er det jo også hvordan de forskjellige reglene faktisk skal forstås, da. Så det er ikke bare å liksom bare bla opp der og så ha svaret på spørsmålene. Skal vi se. Ja, så skal jeg gå over på det som egentlig var tema nå. Det er litt rundt dette med organisering av idrett. Så først har litt sånn generell oversikt over organiseringen av idrett. Mange av dere vet sikkert ganske mye om dette her. Og så skal vi ha om idrettslag spesielt. Og det med idrettslag, så vil jeg komme litt tilbake til det neste gang der igjen da, som vil bli vel torsdag om to uker. Men først tenkte jeg skulle si litt om foretaksrett. Bare sånn at dere har en viss peiling på ulike former å organisere virksomhet på. Det er veldig mye som kunne vært sagt om det, men jeg skal gjøre dette her veldig kort. Og hovedpoenget er at dere vet sånn hovedforskjellene mellom ulike foretaksformer. Forskjellen mellom forening og aksjeselskap. Og andre selskaper og stiftelser er egentlig det jeg skal ta. Den utgangspunktet for dette med foretak, det er at det er en sammenslutningsfrihet. Altså, hvem som helst kan lage forskjellige sammenslutninger. Det er lov, og det står faktisk i menneskerettighetskonvensjonen, at det har man rett til. I Norge så har vi to hovedgrupper av foretak. Ja, kanskje det er litt flere også, men i hvert fall av sammen, sammenslutninger. Det ene er de som er selveiende, og det andre er de som har eiere. Og der kan det jo, når det gjelder selskaper, så trenger ikke det, som vi skal se, det trenger faktisk ikke å være en sammenslutning. Det kan være bare en som eier et aksjeselskap, for så vidt. I tillegg så har vi jo da enkeltpersonforetak, som egentlig er bare en person som driver næring, som gjerne også blir kalt det, ja, ligger i navnet, et foretak. Jeg skal ta dette med foreninger, stiftelser og litt sånn forskjellige selskaper. Først foreninger, det har vi vært litt inne på, altså typisk idrettslag egentlig. Og det er jo mange andre typer foreninger, fugleforening for eksempel, jeg har fått fram en logo på der. Poenget med dem er altså at de er selveiende, de har ingen eiere, men de har medlemmer. Og det er bare foreningen som er ansvarlig for forpliktelser, og det er ingen som kan gjøre rett på lagets formue. Det kan stå i vedtektene til laget at når dette oppløses, skal pengene gå til et eller annet formål. Blant annet er det for idrettslag at det skal gå til NIF eller et annet formål. Men
Men utgangspunktet er at de som er medlemmer og sånt har ikke noe rett til de pengene som ligger i laget. Men laget er et eget rettssubjekt, som jeg gjerne sier. Det betyr at laget i seg selv kan inngå avtaler med andre. Det er ikke medlemmene for så vidt som gjør det, men det er laget i seg selv. Vi sier gjerne at den typen, det gjelder både foreninger og selskaper for så vidt, at de er en juridisk person, de er ikke en fysisk person, men sånn i juridisk sammenheng så har de mange av de samme rettighetene som det en fysisk person har. Det er ikke noe egen lov om foreninger, så vi skal ha om litt sånn senere. Det er mye det som står i reglene her rundt idrettslag da. Men det kan være veldig mange andre typer foreninger, og de kan stiftes og drives på veldig mange forskjellige måter da. Men hovedpoenget her er jo også det at de er selveiende. Stiftelser, de er også selveiende. Men de har ikke medlemmer. Det er egentlig det som er litt av forskjellen på det. Og de har ofte grunnlag i en eller annen form for formuesverdi. Altså, en litt sånn typisk stiftelse er jo at noen donerer penger. Altså han, Olav Thon for eksempel gjorde nå, lagde en stiftelse hvor han donerte penger, eller han donerte vel egentlig en del av virksomheten sin dit, og så sa han at det skal avkastningen her skal gå til forskjellige typer veldedige eller ja, veldedige formål. Og det er en ganske sånn typisk stiftelse. Altså at det har utgangspunkt i at de får overført, at de får overført enkelte verdier, og egentlig ganske typisk at det går til ulike veldedige formål. Men det kan også være å drive et eller annet, altså en stiftelse kan drive et eller annet. BI for eksempel, det er en stiftelse. Men hovedforskjellen altså fra forening er at en stiftelse har ikke medlemmer. Et idrettslag er ikke en stiftelse, selv om det er selveiende. Hvor mange er det som har med lovsamling egentlig? Det er to. Men vi kunne jo tatt og slått opp aksjeloven og bare se hvordan man slår opp i en bestemmelse. Lovsamlingen, den er bygd opp sånn at lovene står kronologisk, altså de eldste står først, og de nyeste står sist. Og for hvert år så er det sånn at de står etter hvilken dato som de er vedtatt på, og så har de fått et nummer, og det nummeret er fortløpende for hele året. Så hvis man har en lov fra 1997, nummer 44, så kommer den da før den loven som er nummer 43, og så går det sånn hele året. Hvis dere skulle komme bort til lover som er eldre enn, jeg tror det er fra rundt 1969 eller noe sånt, så står de nummerert bare for hver enkelt dato, så det er litt vanskeligere å finne fram igjen da. Men for aksjeloven så er det altså 1997, nummer 44. Og så sier jeg at det står sånn, det står register bak her, så hvis dere lurer på et eller annet, aksjeloven når den er fra, så kan dere slå opp bak her på aksjer, så vil det stå hvilken lov som gjelder hvis dere ikke husker. Om det er lov å? Ja, det er det. Så du kan markere enkelte ord eller setninger eller sånt. Det kan være lurt at du markerer det som er viktig i bestemmelsen. Ja. Ja, det kan du gjøre. Du kan legge inn sånn på loven, og så kan du skrive at dette er aksjeloven, og så bare skrive aksjeloven eller et eller annet sånt,
Men man kan ikke skrive hverken, altså det er regler for hvor mye man kan skrive i lovsamlingen og på de lappene som man har der. Og hovedregelen er at man der kan skrive henvisninger til andre bestemmelser, altså for eksempel aksjeloven paragraf 1, 3 eller noe sånt. Og så foran kan man skrive C eller jamfør eller et eller annet sånt. Og hvis det er sånn at man skal se, har funnet ut at man skal se to bestemmelser for eksempel i sammenheng da. Jeg kan legge ut en lite på fronter, så kan jeg legge ut et sånt lite skriv om hva som er lov å ta med i lovsamlingen. Det er aksjeloven, allmennaksjeloven, det er neste lov der egentlig. Og så er det selskapsloven som er fra 1985. Først, ja, når vi allerede har slått opp aksjeloven, så kan jeg ta det først i stedet for å ta selskapsloven først. Hvis vi ser i paragraf 1.1.2, hvor den har nevnt i sted også, så står det hva et aksjeselskap er. Der står det at et aksjeselskap er et hvert selskap hvor ikke noen av deltakerne har personlig ansvar for selskapets forpliktelser, udelt eller for deler som til sammen utgjør selskapets samlede forpliktelser. Hvis ikke annet er fastsatt i lov, det er det for noen da. For eksempel borettslag er ikke regnet som aksjeselskap, selv om de egentlig har den samme formen da. Ja, hele poenget der er at når det står sånn at deltakerne ikke har personlig ansvar for selskapets forpliktelser, så betyr det at man skyter inn penger i et aksjeselskap, man får aksjer igjen, men det er det man er ansvarlig for. Det er de pengene som man har skutt inn i aksjeselskapet. Man har ikke noe sånn personlig ansvar for mer enn det. I motsetning da til, som vi skal se, da, de selskapene som er omfattet av selskapsloven, der er utgangspunktet at man er fullt ut ansvarlig for alle pengene man har for selskapets gjeld. Og der ser man at aksje... Og det er eierne da, igjen da. Det er jo det som er typisk med selskapet. At det er eierne som har makten i selskapet. Det er de som eier det og kan styre selskapet. Og da i motsetning til foreninger og stiftelser som da ikke hadde eiere. Allmenn aksjeselskap er egentlig akkurat det samme som et aksjeselskap. Det er bare det at i aksjeselskaper, der har man... Der er reglene liksom lagt rette for at eierskapet der skal være ganske sånn stabilt, at det ikke skal selges så mye aksjer, selges og kjøpes så mye aksjer da. Mens allmenn aksjeselskap, der er utgangspunktet motsatt. At der er reglene lagt rette for at aksjene skal omsettes ganske sånn hyppig da. Så for å bli notert på børser, så må man være et allmenn aksjeselskap. Nå kan vi se om selskaper etter selskapsloven. I paragraf 1.1 der så står det at de som omfatter der er selskaper som har økonomisk virksomhet som utøves for to eller flere deltakers felles regning og risiko. Og minst en av deltakerne må ha et ubegrenset personlig ansvar for selskapets forpliktelser. Altså at hvis kreditorene ikke får pengene sine, så kan de, skal de kunne gå på minst en av deltakerne og kreve disse pengene. Motsetning altså til aksjeselskapet, hvor de ikke har noe sånn rett i det hele tatt. Da kan de bare gå på selskapet. Da har vi litt forskjellige typer selskaper der. Det mest vanlige selskapet er ansvarlig selskap. Det omfatter selskapet hvor alle deltakerne har et ubegrenset personlig ansvar. Og det ansvaret kan enten være solidarisk, da kaller vi det ans. Det betyr at en kreditor kan gå på hvem som helst av deltakerne i selskapet og kreve alle pengene sine som man har til gode fra selskapet. Ellers kan det være sånn at de har ansvaret for en andel av forpliktelsene hver, som til sammen utgjør alle selskapets forpliktelser. Og da kaller vi det DA, delt ansvar, står det for da.
Det betyder altså at hvis det to deltakere i dette selskapet, så kan kreditoren gå på en, og de eier, og de har blitt enige om at de eier halvparten hver, da. Så kan kreditoren gå på den ene og kreve halvparten av gjelden tilbakebetalt, og den andre og kreve den halvparten tilbakebetalt. Så har vi enkelte andre typer av kommanditselskap, indre selskap, stille, i hvert type av disse selskapene her, så kan det være stille deltakere. De ikke fullt så vanlige selskaper, så den skal ikke ta så veldig mye om dem. Eller ingenting om dem. Men jeg skjønte forskjellen nå på foreninger og selskaper. Og hovedpoenget der er egentlig det at selskaper har medlemmer, de har ikke eiere. Men selskaper har eiere. Det må vi ta med oss litt videre, for blant annet helt på slutten i dag, hvis jeg for tid til det, skal jeg se litt på det der med samarbeid mellom idrettslag og aksjeselskaper. Hva er egentlig poenget med å ha et sånt samarbeid? Og det ligger litt i det. Jeg bare tok med akkurat den der. Der står det at FFK-systemet, altså Fredrikstad fotballklubb, trues av konkurs. Dette var for par år siden. Ja, 3 år siden er det faktisk. Men hva var det som hadde skjedd her da? Er det noen som vet det? Var det Fredrikstad fotballklubb som var truet av konkurs? Ja, det som egentlig var her var vel egentlig at det er et aksjeselskap som var tilknyttet Fredrikstad fotballklubb var truet av konkurs da. Og det var egentlig det som gjorde dette. Så ja. Vi skal ta litt grann mer om det senere. Men det viser jo sammenhengen mellom da et tilknyttet aksjeselskap og et idrettslag i den grad de har et sånt tilknyttet aksjeselskap. Men en forening kan for så vidt også gå konkurs, altså det ikke noe i veien for det. Det står det noe om også i NIFs regel, hva som skal skje da. Nå skal vi ta en kort her.